Attendi er en bedrift som holder i Drammen, og vi driver på med alt som har med belysning og infrastruktur i teater, film, TV og studioer. Attendi har valgt å være med på Monitor Roadshow, på grunn av at vi tror at det er viktig for oss å komme ut til kundene der kundene er. Så vi gleder oss veldig til den turen her, som vi hadde i fjor, der vi så at vi nådde en del kunder som vi ikke når ellers. Attendi har selvsagt fokusert på det vi er størst på, og det er belysning. Vi har med oss en god del lamper, nytt også Rosco, som har startet med LED-lamper. Vi har også med oss batterier fra Aladdin. Så vi ønsker dere hjertelig velkommen på både i Bergen og Trondheim og i Oslo. Velkommen!